Midt på natta, mens de andre sov, sang og danset Lydia i måneskinnet. Hun var ikke så veldig flink, men det brydde hun seg ikke noe om. Hun bare gjorde det fordi hun likte å gjøre det når hun var alene. Men så en kveld fikk hun uønskede tilskuere. Hver eneste natt holder hun på sånn, Jonsen. Hun må være helt sprø. Hun bare hygger seg, Diesel. Og forstyrrer oss. Vedde på at hun ble kjempeflau hvis hun visste at noen oppdaget det. Shhh, Diesel! Og hva er det? Er det noen der? God kveld, Lydia. Oh, spionerer du på meg, Jonsen? Takk skal du ha. Nei, Lydia. Vi bare nyter showet ditt. Ja, og vi syns at du snart skal lage et ordentlig show for oss på en ordentlig scene. Åh, Diesel. Du kunne bli stjerne, Lydia. En stor stjerne til og med. Ikke sant, Jonsen? Virkelig? Åh, en stjerne. Lydia tror på alt også, da. Jeg syns nå at om det skal lages show, burde vi være med alle sammen. Alle sammen? Ja, og bli stjerner i kor. Jeg kan bygge en scene under senga, og i morgen natt, når Mikkel har sovnet, setter vi i gang. Et show? Men det tok ikke lang tid før Diesel og Lydia var usikre på hele showet. De hadde aldri stått på en scene før, og ble nervøse bare ved tanken. Neste dag vandret Lydia hvileløst rundt i rommet. Alfred, hvorfor er du ikke under senga? Du likte dette her ute. Jeg er blitt kastet ut. Ut av mitt eget hus og hjem. Aldri i hele mitt liv har noen såret meg sånn. Men hvem kastet deg ut, da? Alfred, kan du gi meg den hammeren? Jeg ser ingen hammer. Ja, den er like ved siden av deg. Den røde tingesten? Den ser jeg ikke. Åh, du er utålmodig. Jeg kaster nå i hvert fall ikke folk ut av husene deres. Men vi skal ha scenen vår der. Åh, så du skal bli stjerne nå, Lydia? Åh, jeg ville nok gjerne, men jeg er så nervøs, og så vet jeg etter hva jeg skal opptre med. Åh, sa du opptre? Ja. Jeg er kjempeflink til å opptre. Er du? Ja da, jeg har stått på scenen selv et par ganger, jeg. Har du? Åh, ja da. Vi kunne opptre sammen. Hva? Jeg har aldri hørt noe så vilt i hele mitt liv. Og var så snill, Alfred, var så snill. Ja, jeg opptrådte alltid best med en partner, men jeg tror du er en smule for tynn, Lydia. Jeg tror faktisk du er alt for tynn, hvis jeg skal være helt ærlig, Lydia. Men jeg er grådig høy. Ja, ok, da prøver vi oss da. Kom igjen. Jeg har jo noen gang, Lydia, fortalt deg om min grandonkel Sir Ralph varmeflaske. Ikke den berømte skuespillerflaska, hva? Jo, nettopp han. Wow. Han har lært meg alt jeg kan. Den kvelden, etter at Mikkel var pakket godt inn i teppet sitt og sov som en stein, begynte showet. Diesel var førstemann ut. Han hadde kommet over sceneskrekken, men var ikke særlig god. Takk, tusen takk, tusen takk. I kveld skal jeg fortelle dere noen vitser. Jeg liker vitser. Og dere må le, for vitsene er veldig morsomme. Ok, vi er klare, Diesel. Her er den første. Hva er forskjellen mellom Alfred og et muggent bønnesmørbrød? Jeg vet ikke. Hva er forskjellen mellom Alfred og et muggent bønnesmørbrød? Det mugne smørbrød lukter bedre. Det var ikke noe morsomt. Det var en fornærmelse. Det er det frekkeste jeg har hørt i hele mitt liv. Nei, det var ikke god, den der. Skygg vekk! Vekk med en Diesel! Så var det Jonsens tur. Han hadde lært seg et av trylletriksene til Mikkel, og var så spent at han ikke kunne komme i gang fort nok. Yeah! Jonsen var enda verre enn Diesel. Hei, jeg er tryllekunstner Jonsen! Ja! Hurra! Se, jeg har ingenting i ermene. Du har armene i ermene, Jonsen! Nå, her kommer korken som blir borte trikset. Se, under kruset her ligger en kork. Nå flytter jeg dette over her,
og dette over her. Hvilket krus har nå korken under seg? Det midterste. Nå skal vi se. Oi da. Oi. Det er trolldom. Ja, det er latterlig. Skal det være sånn? Jeg fikk det til i stad. Ut med han! Jonsen! Til slutt var turen kommet til Alfred og Lydia. Lydia var fortsatt nervøs. Fantastisk! Det er fullt hus! Åh, jeg tror ikke jeg greier det, Alfred. Tenk om jeg dummer oss ut. Bare gjør så godt du kan, så går det sikkert bra. Dette er showbusiness. Flykter du nå, vil du angre for bestandig. Og da mener jeg bestandig. Lydia var ikke sikker. Å dumme seg ut måtte da være det verste i verden. Eller... Kom igjen da! Hei! Ja! Og til å spetten dame full av skrekk! For en gammel grinne biter som en lekk. Jeg klager støtt og hater støy. Og liker slett ikke leketøy. For et tullefyllet trekspill fullt av sus. For en håpløs varmeflaske som har lus. Og begge mitt vil jeg huttututututu. Han er skrekk. Og hun er gru. Ja! Ja! Du danser som en gud, Lydia. Du er ikke så verst du er, Alfred. Men om vi har våre krangler og vi kjefter i vei, så kan vi vel bli gode venner i en fei. For en supervarme flaske helt på topp. For et supertrekspill med en smekka kropp. Og dette vet vi er hipp hurra. Han er fin. Og hun er bra. Alfred og Lydia var kveldens høydepunkt. Publikum klappet og klappet, mens Mikkel lå i senga og sov seg gjennom alt sammen. Kom nå, Lydia, vi har gitt dem nok! Neste morgen øvde Jonsen seg på trylletrikset sitt. Og så setter jeg kruset over, sånn, og så bytter jeg om på dem på denne måten. Dette skal hit. Og dette dit. Sånn. Og så løfter jeg det opp. Å, korken er forsvunnet. Det gikk. Ja, du var fantastisk, Lydia. Jeg dummet meg. Men du, Diesel, nå som jeg er stjerne, kunne jeg kanskje lære deg noen knep? Vil du? Jonsen, darling, jeg vil gjøre flere show. Show skal bli. Jeg fikser trikset mitt nå. Se her. Nå setter jeg kruset over korken, sånn. Jeg flytter dette hit. Og dette hit. Og så litt bakover, sånn. Hvor ligger korken? I midten! Ta-ta-da-da! Og jeg skjønner ingenting. Jonsen, jeg fatter ikke hvordan du gjør det. Det må være magi.